Facebook ble jo bare dritt. Jeg fikk liksom kikke så inn I, inn i så mange mørke sjeler da, hver eneste dag når jeg gikk inn der. Fader eller friend request fra mutteren. Hvis jeg ikke hadde henne, så blir det liksom et tema, altså, det så tap-tap da. Og da var det jo sånn, faen, da kan man heller rømme til, da kan man rømme til Twitter, der ikke de. Der kan man, og da kan man skrive hva man vil, jeg bare pumpe ut eller sånn, alt. Jeg føler at Facebook fordi du gikk på barneskole med. Kunk, kunk, kunk. Og Twitter fordi du kunne ønske at du hadde gått på barneskole med, og du kunne ønske at du hadde gått på ungdomsskole med, og gitt high five med Odd Magnus I gangen, og Bjørn Eidsvåg og liksom naturfagslæreren, og det alle kunne ønske at du hadde kjent hele livet. Først så skjønte jeg ingenting av det, så jeg tenkte bare, hæ, statusoppdateringer? At det bare statusoppdateringer uten noe juice, det virker jo liksom kjedelig. Min oppfatning av Twitter egentlig at, at man skal dele ting, dele linker og sånn, det var det egentlig det jeg mente. Og så skjønte jeg det at fader eller jeg kan også kanskje bidra litt I det universet her. Men så plutselig har det blitt en sånn der slapstick, one-liner spalte. Jeg begynte sånn forsiktig å prøve meg på å skrive litt sånn morsomme ting, ting som brøt litt med den der Facebook-oppdateringsgreiene, ting som var på en måte mer sånn, ikke vitser, ikke statusoppdatering, men en slags sånn der, ja, altså sånn observasjonskomikk på lignende med stand-up, men mer I sånn kortfattet, komisk, snappy punchline-stil da. Det vel sånn at less is more på Twitter, tror jeg. Jeg skjønte ikke poenget med det I begynnelsen, men så ble jeg bare avhengig av det. Jeg sjekker det veldig sånn automatisk på iPhone. Ofte når jeg egentlig I viktige samtaler med andre også. Det bare blitt en sånn, åpne tastelåsen og se, lese hva folk sier om ting. Det jeg har lest da at Twitter en mikroblogg. Jeg har en Twitter-konto. Jeg blogger ikke. Så kjenner jeg, ja, men det en liten blogg. Nei, det ikke en liten blogg. Ja, men det en miniblogg. Nei, det ikke en miniblogg. Og så bare mikroblogg. Twitter et sted der du på 140 tegn kan for det første uttrykke deg. Twitter jo et sted hvor man kan komme med meldinger og lytte på meldinger til de man gidder å høre på. Det en lekeplass. For de som alltid har vært den gjengen som har sagt det ingen har turt å si. Twitter må brukes av alle. Det en genial måte å kommunisere på. Du kan lære utrolig mye. Jeg får vite ting, de fleste tingene I livet mitt nesten nå, gjennom Twitter. Jeg får nesten alle mine nyheter fra Twitter. Besøker ikke VG og Dagblad lenger. Spør om ting, søker råd om ting. Jeg kan dele erfaringer med ting. Jeg har hele tiden pleid å kommentere alt jeg ser, og folk gidder ikke å høre på det jeg sier, men på Twitter så det masse folk som gidder. For jeg når liksom mange flere enn familien som drittlei det jeg har kommet med. Jeg føler at jeg alltid har hatt en eller annen måte å havne opp I en merkelig situasjoner. Og så har jeg alltid lyst til å dele det med folk. Og så ringer jeg moren min, og hun orker ikke høre mer om de rare situasjonene. Så da kan jeg dele det på Twitter I stedet. Men så begynte man liksom å skrive der, så skjønte man etter hvert at her kan man jo være mye drøyere. Her det sånn, her alt lov, faen deg, og her kan man skrive akkurat det man vil. Jeg skikkelig sur på et eller annet som har skjedd, og monster inni meg våkner. Jeg har lyst til å hive noen unger ut av vinduet, så da Twitter veldig bra å skrive det på. Mye sånne forskjellige figurer som har skapt seg slags alias der inne. Litt som Eminem lagde han Slim Shady-karakteren, som på en måte var en del av hans personlighet som han liksom ikke tar noe ansvar for. Det bare et alter ego, så det mange som lager seg alter ego der inne. Jeg har også gjort det på en måte, bare at jeg har bruker mitt navn da. Kanskje hvis jeg holdt på å bli nedsitt av trikken og sånn, så twitterer jeg om det. Og det var ganske bra, for da møtte jeg jo en som følger meg. Han var jo trikksjåføren. Jeg har lagt meg på en litt sånn overdreven, mørk og liksom Harry bag. Det å ha sin mørke side på Twitter kan være en måte å ha en profil på Twitter på en måte, da. Men jeg tror ikke alle må ha det. Det kan bli litt veldig dystert, men jeg tror det kult når kjendiser og journalister tør å være litt mer direkte og ærlig og åpne på Twitter. I starten så merker jeg at folk blir helt sånn, faen, du kan ikke skrive det der, det jo helt sjukt. Men så har man da etter hvert som skapt liksom et sånn tydelig språk da, hvor folk nesten forventer det mer enn at de blir overrasket av det. At de kan tørre å være litt kulere og legge ut noe mer ja, bilder og sånn som kanskje ikke bør havne andre steder. Og når du da kommer I aviser likevel, så kan de si, hva bare Twitter liksom. Det som bra med Twitter, du kan velge din egen lille familie. Du slipper liksom å, sånn som på Facebook, hvor du må være venner med dem du faktisk kjenner. Jo, Twitter blir jo da på en måte et nettverk av folk som har de samme popkulturelle referansene som deg, og de samme vitsene. Automatisk så blir man da
litt sånn venner der ute. Det som så deilig med Twitter at du må faktisk være relativt interessant for at folk skal gidde å følge deg. Jeg følger veldig mange som jeg har møtt og synes kule i virkeligheten. At jeg har sett at kule folk har retweetet dem, kanskje. At de litt sånn konsistente, at jeg ser de skriver om de samme tingene, og at det de skriver om bra. Jeg liker å kunne gå inn på en home, og så er det liksom, så synes jeg alt litt gøy. Ikke fylle det opp med fotballkjall. De har en annen holdning, at de sarkastiske på en bra måte, eller morsomme på en bra måte. Da det lett å følge dem. Jeg bruker nok Twitter mer til å skrive enn til å lese, så jeg følger ikke så veldig mange. Det er viktig for meg å ikke følge for mange. Jeg følger 700, blir fulgt av 3. For da mister kontrollen. Det er kult hvis du blir fulgt av flere enn du følger, da. Hvis du vil ha en konto som folk følger, så tror jeg du må skrive litt det folk vil ha. Og da er det gjerne underholdende ting. Som folk kan kjenne seg igjen i. Kaffeskåling må bort, man må ikke drive med sånne selvfølgeligheter. Man må ha en profil, man må ha en stemme, et eller annet å komme med på en måte. Men det bør ikke være noe komplisert, men bare en eller annen sånn gjenkjennelig profil. Så at folk lett får et bilde av hvem du er. Og det bør ikke være deg i det hele tatt. Det mange måter å skape seg en profil på. Prøve å snakke om et tema er en bra ting, det mange som gjør. Prøve å ha en form på det man snakker om, at man alltid litt småsur eller småbitter og grinte, eller alltid morsom, alltid ironisk, alltid sarkastisk. Jeg tror sånn, for da vet folk hva de forventer, og så blir de ikke overrasket av at det plutselig kommer twitteringer om middagslaging og kjedelige ting, for da avfølger de jo med en gang. Jeg tror liksom ikke det så veldig mye hokus pokus med Twitter, liksom. Enten så må du være morsom og kommentere ting, være sånn stand-up-komiker hele tiden, eller så må du være kjendis. Morsom, det tror jeg kanskje letteste måten å få masse followers på. Hvis det Terje fra Mjøndalen, så må han levere, altså. Eller jeg bruker å legge til dem som jeg synes er litt kjekke, da. Gjerne kombinert med at du veldig pen. Eller veldig pen. Veldig pen glemte vi her. Det jo det som egentlig avgjør alt i livet. Hvis du veldig pen, kan du gjøre hva du vil. Det har skjedd noen ganger at jeg har kommet bort i follow-knappen til folk jeg absolutt ikke har lyst til å følge. Så rydder jeg opp kanskje en gang i måneden og kaster de folka som jeg ikke synes er noe spennende. Faen. Folk som sitter og chatter med hverandre på Twitter, de avfølger jeg fort vekk. For det synes jeg skikkelig kjedelig å se på. Plutselig følger jeg en idiot som bare irriterer meg. Jeg hadde en fyr som ville at jeg skulle følge han. Og bare twitter om fotball, og så skjønte jeg ikke hvorfor jeg skulle følge han da. Det er utrolig uinteressant. Man må jo bare følge til slutt. Det går jo ikke an å sitte og se på det pisset de lirer av seg. For meg er det helt ubrukelig for meg å følge en person på Twitter som skriver god morgen, spiser knekkebrød, men jeg gjør sikkert litt av det selv, da. Det er liksom, det finnes grenser for hvor underholdende man kan være. Jeg en total twitterer for å bruke det begrepet der. Det tror jeg viktig. Ikke bare sitte og skrive om at man skal voldta ungene sine i krokstelva, men faktisk også liksom, i hvert fall følge med, da. Det en catchline som heter show don't tell, og den tror jeg nok man kan tenke på i forhold til Twitter, for hvis du dyktig til å skrive og hele tiden formulere morsomme ting, så tror jeg du kan bli plukket opp til å for eksempel skrive for Natt og Dag eller andre kule medier. Vi bruker det jo også veldig mye til å promotere band og musikkvideoer og intervjuer og lenker og sånne ting også, men det hovedsakelig bare gøy. Jeg har ikke Twitter for å markedsføre meg selv i det hele tatt. Kanskje motsatt. Jeg tror at det liksom foregår på litt maskuline premisser. At de jentene der ute som er liksom morsomme og som har et navn og som har mange followers, de er liksom morsomme på sånne maskuline spilleregler. Da. De er drøye liksom, skriver om at de har purt det her det er, og nå er jeg spontan abortert, men det driter jeg, for jeg er fuck it. Liksom. De er jo liksom, det er en røff guttehumor. Men det utrolig mange morsomme, det veldig gøy å se jenter i den settingen her. Jenter som liksom, det synes jeg nesten en slags sånn form for nyfeminisme, altså, at jentene går ut og liksom kaprer den der drøye edgy humoren og gjør den bedre enn de aller fleste gutta. Jeg synes Twitter har veldig, veldig høy takhøyde, og man kan vel egentlig skrive hva man vil. Jeg liker det, at vi bare sier det sånn. Nå er samfunnet vårt optimalt. Nå kan vi på en måte ta en krone på hodet, og den heter Twitter! Fy fader!